ikke dette blir bra med dette nye flotte utstyret? Ja, men jeg synes jo faktisk at vi kunne fått et litt større speil. Oi, se! Første pasienten allerede nå. Oi! Åh, hvor skole! Åh, ja! Bare gå inn, du, så kommer jeg snart. Åh, herlig, for jeg er så hyggelig vår første pasient. Ja, og så sa hun, åpne. Den er så flink til å åpne. Du er veldig nervøs, her skal vi se. Ja, Thomas er nervøs. Det gjør ingenting. Ikke tenk på det i det hele tatt. Se det var første pasient klar i stolen. Ja, ja, men dette skal gå så fint. Nå har vi fått helt nytt utstyr. Da skal vi først bare legge inn en bommespill. Der, en bommespill. Der, og så mange der. Ja, du må ha en bommespill. Ja, jeg kunne tenke meg det. Ja, det var det vannet som ble. Du, skulle nok ikke ha noe vann, men nei. Ja, nei, vi skulle ha den speilen. Ja, nå er vi strengt tatt dette her en hammer. Ja, det er en, ja. Her må vi nok se med bedøvelse. Gi du meg den lille på etterhånden. Ja, den tar vi, tenker jeg. Den tar vi nå. Sånn, og så. Da prøver vi å ha den på rett i gang. Hallen! Oi, hvordan er disse trengte? Hallen, forlåt å gå på do. Ja, det er bare en steg, det er fett. Hør her. Jeg prøvde å si at det er ingen pasient. Jeg kommer fra Dental Sør og skal lære dere å bruke dette utstyret. Ja. Å nei! Hæ? Hva da? Betyr det faktisk at du skal være her i hele dag? Ok. Hvor er du med valg? Ja, men det er noe.